Hallo, hallo. I dag er ikke på en annen fugl. Det er en høne. Ja. Hallo, lille høne. Jeg hørte hva han sa. Han sa at den heter hønepøne. Hønepøne? Det har jeg aldri hørt før. Oi. Går rundt og spiser mark eller frø, tror jeg. Oi, se på den store rumpa. Jo. Jeg vet at høner, de legger egg. Og når det knekkes, så kommer det små kyllinger ut. Ja. Jeg synes det er rart at det er bare en høne her. Det er sikkert en familie. Ja. Jeg tror kanskje det er bare en høne her. Men... nei, det er ikke det. For i sted var det en høne som gått ut. Men det fikk du ikke se. Nei. Så det nå er det bare en høne her. Ja. Hallo, høne. Oi, den vasker vingen sin. Ja. Jeg ser at den er litt skitten. Ja. Høner, de vil gå på tur. Det er derfor jeg er åpen. Ja. Og så kan vi se den på ok. Men, hodet! Der er høna. Oi, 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 oi. La oss gå hit. Ja. Den går tilbake. La oss gå tilbake. Nå skal den sikkert gå igjen. Ja. Ha det, høne! Jeg bare elsker høner. Ja.